Det var en ting som var viktig for meg når jeg sa ja til å skrive en bok, og det at denne boka måtte være ærlig. Og den måtte inneholde hele historien, og den måtte være personlig. Jeg valgte å si en del om barndom og oppvekst, som har preget meg veldig sterkt gjennom hele mitt politiske liv. Det mest behagelige for meg hadde vært å utelate det personlige i denne boka, men jeg valgte å ta det med, for at jeg tror at min historie kan ha en mening for mange.